Da var veggene ferdig flislagd. Samme er membran på gulvet er ferdig. Så da tenker jeg at vi begynner å flislegge gulv. Det første vi må begynne med, det er å måle opp litt. Etter vi har målt opp, så flislegger jeg først rundt rennesluket. Og så tar vi rundt rundesluket før vi tar resten av gulvet. Så da setter vi i gang. Det første vi gjør er å måle opp. Her ønsker vi at fugene på gulv og vegg skal flukte. Mål først opp på gulvet på senterfugen. Kopier målet på motsatt side. Slå en strek med for eksempel en krittsnor på alle merkene. Da vi har et fall på gulvet, så må vi merke opp hvor dette begynner. Slå en strek og merk opp hvor fallet starter. Gjør det samme ved det runde sluket. For å kontrollere at alt er i 90 graders vinkel, mål opp 60 cm ene veien og 80 cm den andre. Da skal diagonalen være 1 meter. Når alt er målt opp, så er det på tide å blande flislim. Bland pulveret med riktig mengde vann etter anvisning bak på sekken. Jeg velger på dette badet å begynne rundt slukene, da det blir lettest i dette tilfellet. Det første jeg starter med er slukristen. Påfør flislim der risten skal ligge. Klem risten forsiktig på plass og sørg for at den ligger rett i forhold til der blandebatteriet til dusjen skal være. Det er også viktig at den er helt i vater. Mål opp til første flisen og kutt den til. Påfør flislim på gulvet med riktig tannsparkel. Størrelse på tannsparkel er avhengig av flis og underlag. Da vi her legger storformatfliser, velger jeg å dobbeltlime flisene for å sikre full limdekning. Kontroller at det er riktig fall mot sluket etter hvert som du legger flisene. Benytt et vater til dette. Vi bruker her nivåstrips for å sikre at flisene ligger jevnt. Plasser nivåstripsene med litt avstand fra enden av flisen. Gjenta samme prosess på neste flis. Her ønsker vi å ha 3 mm fuge. Vi kombinerer derfor nivåstripsene med fliskryss i ønsket størrelse. Sett på de røde klossene til nivåstripsene og stram til med nivåtangen som følger med. Mål opp til neste flis, kutt flisen til og påfør flislim på gulv og flis som tidligere. Da er det tid for mosaikk ved det runde sluket. Mål opp hvor slukristen skal ligge. Jeg legger her mosaikken opp uten lim for å sjekke hvordan det går opp best mulig. Dette kan variere fra gulv til gulv og hvordan du selv ønsker at resultatet skal være. Påfør lim på gulvet. Når du legger mosaikk, så ønsker jeg ikke å dobbeltlime, da det er lettere å få full limdekning under mosaikk og mindre fliser generelt. Jeg bruker her et fugebrett for å oppnå et jevnt resultat. Jobb deg systematisk rundt sluket og kontroller fallet med et vater underveis. Mål opp og kutt til flisene inn mot slukristen. Dette gjøres enklest med en manuell fliskutter og eventuelt en mosaikktang. Løft vekk slukristen. Eventuelt hjørnekutt som her kan kuttes enkelt med en elektrisk vannsag. Påfør lim bak slukristen og lim den på plass. Slukristen skal ligge ca. 1 mm under toppen av flisene. Dette er for at vannet enklest mulig skal renne ned i sluket. Her får vi litt opprom under slukristen. Dette fyller jeg bare igjen med litt flislim og jevner ut med en fuktig pensel. Jeg kutter nå til og legger resten av mosaikken inntil vegg. Da skal vi starte med flisene på resten av gulvet. Mål opp og merk av på flisen. Når man skal kutte et slikt hjørne, gjøres det enklest med en elektrisk vannsag. Mål opp neste flis. Det er viktig her å påregne fugebredde på begge sider. Husk å sette under nivåstrips underveis.
Gulvet er nå ferdig flislagt, og vi gjør klar for videre arbeid.